Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de mig historier om skabninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsat i Tyskland. Jeg savner familien min så vældig. Så nu er jeg her igen. På jagt efter de monstre i skogen. For 3 dager siden prøvede en liten britisk kommandotropp at udføre et raid ved hjælp af en tekniker her. Angrebet lyktes ikke. De blev dræbt og vi fanget. Dem. Vi ved, at nogen er derude. Bare fortæl mig, hvem det er. Det finns utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løjtnant. Men da du bør bekymre dig for, det finns ikke derude. Du har ikke været der så længe, har du? Vet du hva dette anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du?
Ich will dein Geschwätz nicht hören. Stehen wir hier rum und warten, bis sie wiederkommen. Einer von denen direkt hier! Get back!
Konzentriert!
Det blir vanskeligere enn jeg trodde. Wenn ihr sie seht.
nochmal passiert? Wir brauchen hier mehr Soldaten. Sei ruhig. Jetzt wird nicht geredet. Hör mal doch. Thank you.
tragen Krieg. Trengte den her. Come on.
Ausschau nach ihnen! Waffe bereithalten! Werfe Granate! Ich sehe sie da drüben! Augen auf dem Turm! Wo zum Geier sind sie? Hebt das! Må være her I nærheten. Und dann kam plötzlich ein großer Konvoi von Autos angefahren, mit dem die Generäle saßen. Und da war er. Sehr gut. Sehr gut. Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det Jeg og du med en nøtt og stopper det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet I deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han.
kommer flere soldater. Vi må unngå dem. Vi burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe deg fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg an kontrollene her. Vi må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua.
Det var sånn sted. Lastebilene. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer sikkert til noe. Jeg følger etter dem. Dette vår vei ut. Noch tödt!
tide å åpne øynene! Ikke hva som skjer her! Du vil ikke være en del av dette, løytnant. Stopp! Vær så snill! Senk våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Fulvei! Jeg er kommando. Det er datteren min. Meine Tochter! Lastebilerne. Ikke en dråpe. Forstår du? Yeah.
Stellung!
mamma. Jeg gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Vi trenger deg, mamma. La meg bli med. Vi må fortsette fremover, Solveig. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg.
De laster tungtvannet over lastbilene. Jeg må sørge for at ingen lastbiler er herfra. Weißt du, wo Helmut ist? Wie heißt der nochmal? Wolfgang! Bastarde riechen. Lass sie bluten. Und? Irgendwas? Thank you.
Den nevnte noe med rødt hus og metalldør vent mot havet. Passer ikke inn. Thank you.
Der Kai. Tyskerne oppe bare tomt over der. Helt alles, hva sie haben! Feinde! Thank you.
kan være de tønnene. Det var siste. An alle Truppen, Rückzug zum Bunker. Wir müssen das schwere Wasser wegschaffen. Da mehr igjen. Jeg må komme inn I bunkersen. Alarm! Alle Patrouillen müssen das verbliebene schwere Wasser zum Bunker schaffen. Wir werden angegriffen.
vannet skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja. Monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Thank you.
should fuck her in the best.